Vi takker Herre Far for din godhet over hver enkelt av oss. Vi takker for din nåde, Herre, som en ny hver morgen. Takk at vi får lov å, som dine barn, strekke oss etter det og etter å få lov å berøre det. Takk at du berører våre liv ved din ånd, Herre, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Vær så god og sitt ned. Tusen hjertelig takk til lovsangsteamet. Jeg synes vi gir dem en god applaus. For en herlig gjeng, altså. Så nydelig. Jeg heter Erlend Indergård, og sier E, og det fordi at det nordmøring. Jeg jobber jo som pastor her i kirka for dem som ikke kjenner meg fra før. Og jeg har det privilegiet å få lov å dele Guds ord med dere i dag. Og så tenkte jeg om at det er en gjeng nå som sitter med nye bibler. Da er det vi har tida til å rive papiret av nye bibler, hvis de ikke har gjort det. Og så, vi må jo finne et bra vers til de her ungdommerne, som de kan liksom ta med dere og ha som et sånt. Det var det første verset vi slo opp i den nye bibelen. Og da foreslår jeg Josva 1:8. Josva 1,8, og da er jo liksom Josva, ja. Men da kan jeg avsløre at helt i begynnelsen så begynner Bibelen med 1., 2., 3., 4., 5. Mosebok, og etter 5. Mosebok så kommer Josva. Og hvis vi da slår opp sammen, vi kan godt, vi som er ruggeds nå, som er liksom vant til å slå opp i Bibelen, har vi noe ruggeds sammen med meg her? Det var veldig lite ruggeds i kirka, men håper at vi kan få opp stemningen på det da etter hvert. Ok, Josva 1, og så skal vi lese der ifra vers 8. Og så kan de bare gi meg et hint når dere har funnet det, og noen av ungdommene sitter jo da med mobilen og allerede funnet det der, så de er jo lenge før oss. Jo, her står det: denne lovboken skal ikke vike fra din munn, men du skal meditere på den dag og natt, så du vokter deg, så du gjør etter alt det som er skrevet i den. For da skal du ha framgang på din vei, og alt skal lykkes for deg. Wow! Det var ganske kraftige saker. Vers 9 også. Har jeg ikke befalt deg, vær sterk og modig. Vær ikke redd, bli ikke skremt, for Herren din Gud skal være med deg over alt hvor du går. Amen. Amen. Det kan være et bra første vers å ta med seg ifra Bibelen. Så bra. I dag så tenkte jeg skulle dele med deg om rom for samtalen og gjenåpning av paradiset. Wow, det var bra. Jeg vet ikke hvordan det er med det, men det finnes noen samtaler vi har i livet som vi husker bedre enn andre samtaler. Er det ikke sånn? Det finnes noen sånne. Jeg vet ikke om du har noen sånne skjellsettende samtaler når du har satt dem ned med noen, og så vet du at den samtalen jeg hadde der, den var viktig for meg. Er det noen som gjenkjenner det? Yes, opp til flere stykker som gjenkjenner. Så bra. Vet du noe? Bibelen er egentlig full av samtaler som blir sånne viktige skjellsettende samtaler. Et vanlig eksempel vi går til, det er jo Sakkeus. Sakkeus, som var en toller og som fikk besøk av Jesus, som hadde en samtale som vi ikke helt vet hva gikk ut på, men den ble en forandring for Sakkeus. En annen mann er en av de skriftlærde som heter Nikodemus. Han kom til Jesus om natta for å ha en samtale. Det er ganske spesielt, for han ville ikke liksom at folk skulle vite om at han var interessert i å ta en prat med Jesus. Men det står egentlig bare om at de hadde en samtale, de to sammen. Og så
har vi ikke så mye peiling på hva som skjer i Nikodemus sitt liv, men når Jesus skal gravlegges, så dukker Nikodemus opp som en av dem som tar hånd om, Jesus sin kropp. Så han på en måte der, og vi vet at den samtalen som skjedde, den har satt spor. Og Jesus jo nettopp sånn han ønsker å ha noen sånne prater med oss, som går noen hakk djupere enn på en måte, ja, fint vær i dag, og hvordan går det på jobben, liksom. Han ønsker å ha noen prater som går djupere og videre enn det. Og denne tradisjonen den går jo også videre inn til disiplene, og vi ser hvordan for eksempel Philip møter en etiopisk hoffmann og har en prat som blir skjellsettende for den etiopiske hoffmann, men også som blir fødselen av Guds menighet i Etiopia, som har en djup og rik historie som vi kjenner til i dag. Og så tenkte jeg at jeg skulle ta dere med i en samtale som egentlig også godt kjent, men tenk at Jesus, nå er vi liksom i Jesus i siste uke og Jesus sine siste dager når vi i bibelleseplanen vår. Da vi i Jerusalem, og Jesus har allerede blitt dømt til døden. Han har blitt piska og pint ganske grusomt, egentlig. Så han utmattet, og rent menneskelig sett så han helt på slutten av det som mulig for et menneske. Han blir spikret på et kors, og han har fortsatt rom for en samtale. Han har fortsatt rom for en samtale. Og la oss gå inn i teksten i Lukas evangeliet, det 23. kapitlet, og fra vers 39. En av forbryterne som hang, spottet Jesus og sa, «Hvis du er Kristus, så frels deg selv og oss.» Men den andre tok til motmæle, irettesatte ham og sa, «Frykter du ikke engang Gud når du ser at du er under den samme dom? Vi er det med rette, for vi får den lønn vi fortjener for våre handlinger. Men denne har ikke gjort noe galt.» Så sa han til Jesus, «Herre, husk meg når du kommer i ditt rike.» Jesus svarte ham, «Sannelig sier jeg deg, i dag skal du være med meg i paradis.» «I dag skal du være med meg i paradis.» Vi ville kanskje tenke at Jesus hadde mer enn nok med sine egne opplevelser her. Men til og med her så strekker han seg ut i samtalen og berører denne andre røveren på korset ved siden av. Jesus sier, «I dag skal du være med meg i paradis.» Den første som kommer inn i paradis av menneskenes barn er en røver på det andre korset. Paradis har vært stengt for menneskene ifra Adam og Evas tid, og fram til nettopp denne hendelsen, når Gud igjen åpner sitt paradis. Og han åpner det for en røver, og da tenker jeg det håp for hver enkelt av oss. Når han vil ha en samtale i det siste en røver gjør, for å invitere han like inn i herligheten, så tenker jeg at det er håp for hver enkelt av oss. Han har ingen tid der han kan gjøre opp igjen det gale han har gjort. Han har ingen tid der han kan på en måte ordne opp, eller som Zacchaeus hadde en mulighet, han sier at om jeg har stjert noe fra noen, så skal jeg gi tilbake det firedobbelte, eller det doble.
Han har ikke den tida, den her røveren, han hadde ikke noe tid til å gjøre opp igjen, eller betale tilbake, eller forandre på noe. Han hadde bare det livet som lå bak seg, og så hadde han døden foran seg. Men i det så Guds kjærlighet strakt ut imot oss mennesker. Jeg har lyst bare å ta det med også til Adam og Eva, og ta det med til den historien der vi faktisk opplever at paradis blir stengt for oss mennesker. Og nå tenker kanskje noen at Adam og Eva, hvilken story er det? Det er liksom denne her, ja, ikke det en myte? Ikke det, hva det for noe liksom? Vi der liksom at vi tror på det? Ja, vet du nå, hvis du med meg litt nå i dag, så tror jeg at jeg skal få lov å åpne øynene dine litt, for at Adam og Eva som kanskje virker som noe som så fjernt og langt tilbake i tid, og vet ikke om jeg kan tro på det, det har faktisk veldig mye med din og min virkelighet å gjøre. Det har mye med vår erfaring som mennesker å gjøre, og den erfaringen som menneskene har hatt opp gjennom alle tider. Og da står det i første Mosebok, det tredje kapitlet. Jeg skal bare ta den litt raskt for det. Adam kalte sin kone Eva, for hun ble mor til alle som levde. Det vil si at hun din og min mor lengst bak i slektstavla vår. Herren Gud lagde kjortler av skinn til Adam og hans kone, og han kledde dem. Så sa Herren Gud, «Se, mennesket blitt som en av oss, og kjenner godt og ondt. Bare han nå ikke rekker ut hånden og eter av livets tre, så han lever evig. Derfor sendte Herren Gud ham ut av Edens hage for å dyrke den jord han selv var tatt av. Så drev han mennesket ut, og han satte kerubner øst for Edens hage og et flammende sverd som svingte i alle retninger for å vokte veien til livets tre. En ganske spesiell story, ikke? Gud sier, bare han nå ikke rekker ut hånden og eter av livets tre, så han lever evig. Gud visste det at det var avgjørende at vi som mennesker ikke i det her fikk tak i frukten av livets tre, sånn at du og jeg kunne leve evig med vår synd. Sånn at du og jeg ikke kunne leve evig med våre problemer, med vår brutthet, med det som var knust, og det som hadde gått i stykker for oss. Det var grunnen til han sa at de må bare ikke få spise av det her treet nå, for da kan vi ikke gjøre noe med det som deres sitt problem. Så han har omsorg for oss, og han ønsker å komme med en løsning for oss alle mennesker. Men han ønsker, og han sa jo det før de spiste av frukten på treet, så sa han, spis dere av frukten på det her treet som gir kunnskap om godt og ondt. Bare for dere tentroelever, så står det ingenting om at det var et eple. Bare sånn at de vet det, det står ingen plass, men det står at det var en spesiell frukt. Så når de har den quizen, så vet de det. De som var her, liksom, hva spiste Adam og Eva? Det var ikke et eple. Så det var liksom litt kuriositet. Ok, men når de spiste av det, så sa Gud, da skal de døende dø. Det vil si, da kommer forgjengeligheten inn i verden. Da bringer vi noe inn i verden som også av død. Så Gud beskytter oss mennesker når han vokter det her treet, så beskytter han oss mennesker når han viser oss ut av paradis, så beskytter han oss imot oss selv. Fordi at vi mennesker, vi tror at vi kan håndtere både det ene og det andre med vårt eget ego i sentrum.
Vi tenker at vi kan håndtere. Altså, de aller fleste av oss tenker jo at hvis jeg hadde vunnet 10 millioner i lotto, det hadde vært salig. Sant? Ingen som liksom har noe, har du hatt noe imot det? Nei, ingen av oss har hatt noe imot det, sånn i utgangspunktet. Men svært ofte så viser det seg at mennesker som vinner de 10 millionene i lotto, de opplever at pengene blir til skade for dem. Fordi at de ikke har også en karakter til å bære de pengene. Vi mennesker tenker om oss selv at Gud, ikke stå i veien for oss, la oss strekke hånda ut for å få ete av det her, sånn at vi kan leve evig. Men så sier Gud, nei, det vil ikke, for jeg vil dere ikke så ondt. Det må være en plan der jeg kjøper dere fri igjen, der dere får lov å reises opp som mennesker. Men vet du, det er sånn, ifra tidens begynnelse så har evigheten vært lagt ned i våre hjerter. Evigheten ligger som en lengsel hos oss mennesker. Den ligger som en sånn, den ligger latent i oss, fordi at Gud egentlig skapte oss som evighetsvesen. Gud skapte oss egentlig som evighetsvesen i Mosebøkene, hvis du leser det, og hvis du begynner å se hvor gammel folk ble den gangen, så var det den eldste som har levd på jorda. Vet du hvor gammel han ble? Ja, det er helt rett. Sikkert noen som vet. Han ble 969 år gammel. Og han het Metusala. Han var en sånn skikkelig oldies, altså. Og Metusala, og vet du hvorfor han ble så gammel? Jo, for navnet hans betyr når han dør, kommer dommen. Sant? Så ikke rart han ble gammel. Alle sørget for at han hadde bra. Sant? Vær forsiktig, Metusala kommer. Wow, vi må passe på. Oi, oi, oi. Rydd vei, Metusala kommer. Pass på at han ikke snubler. Sant? Metusala ble den eldste av dem, han. Og når han døde, det året han døde, så gikk Noah inn i arken, og så kom også floden som vi kjenner til. Men hva er det med mennesker? Og så ser vi etter vannflommen, så sier Gud at fra nå av skal menneskets alder være 120 år. Sier han. Og så står det i salmene, står det liksom, har vi degradert oss enda litt mer. Jeg tror på en måte at syndens effekter i menneskeheten og i det forderve som kommer med det, så har det på en måte berøvet oss ganske heftig. Så i salmene står det at menneskets alder er 70 år, og der det er stor styrke 80. Så på en måte så er vi frarøvet noe, men i vårt indre så ligger det stadig en lengsel etter det tapte paradiset, etter det evige som Gud har lagt ned i våre liv. I Forkynneren 3:11 så står det, alt har han gjort vakkert til sin tid, også evigheten har han lagt ned i deres sine hjerter. Opp igjennom den menneskelige historien, så har det alltid vært en lengsel etter det her tapte paradiset. Hvor mange av dere har sett Avatar? Avatar-filmen, den er jo det er en sånn typisk historie om et paradis med livets tre intakt. Og med forholdet til livets tre intakt. Med tilgangen til det intakt. Og så er jo det historien om hvordan mennesket med sin grådighet igjen inntar den her andre planeten som det finnes liv på. Og ønsker å røve til seg. Men det er noe utrolig vakkert i måten den filmen illustrerer det her uskyldige og fantastiske som er når mennesket lever syndfritt. Og når vi lever sammen med hverandre på en god måte, eller ikke mennesker, avatarene, eller de skapningene her. Alle de som ikke har sett noe vil hjem og se avatar. Så
Så var dagens reklame. Men opp igjennom historien så har vi alltid vært på leiting etter her. Jeg vet ikke om du er klar over det, men opp igjennom historien så kinesiske keiserdømmer sendte ut skipskonvoier på leiting etter en livsleksire som kunne gi evig ungdom eller evig liv. Et av keiserdømmene i Kina sendte ut en delegasjon på over 1000 mennesker. De kom aldri tilbake. Men det er vår menneskelige historie at vi leter etter. I India så har vi også det samme. Vi merker at man leter etter denne trylledrikken her på en måte som vi mennesker kan få tak i, sånn at vi kan leve evig. Så det er der som en lengsel i oss, og til og med ifra vår grusomme historie fra 2. verdenskrig, så tenker vi at når Hitler og Hitler-Tyskland inntok med beltespenna der det stod «Gott mit uns», så tenker vi at ja, var det en pervertert form for kristentro de hadde, som påberopet seg at Gud var med dem. Men det var faktisk mye dypere enn som så. Det var en egen religion bakom det, der de også hadde mennesker i Hitler-Tyskland, som leita etter den hellige gral og etter mulighetene for på en måte å gjeninsette mennesker som evighetsvesen. Det er ganske merkelig at det her ligger som en, på en måte en tone i hele menneskeheten. Men det ligger som, det er egentlig en lengsel etter vår opprinnelse. En lengsel etter at vi som mennesker får lov å si at vi finner hjem til far. Og det her, Jesus, er den store forskjellen. Aldri tidligere har noen kunnet sagt, i dag skal du være med i paradis. Aldri tidligere i den menneskelige historien har noen kunnet sagt det, enn Jesus, når han hadde gått i lydighet helt til korset. Men da kunne han si det, for han visste at nå er det bare ved neste åndedrag så skal jeg rope ut over hele menneskeheten, over hele planeten, skal jeg rope ut: det er fullbrakt. Det er fullført, det er fullendt, det er fullbrakt. Nå revna forhenget i tempelet imellom det hellige og det aller helligste. Det revna ovenfra og ned. Fordi at nå er det beredt en ny og en levende vei, der hvert menneske skal få lov å komme til Gud, uten å rødme av mindreverdighet eller av skam. Uten å måtte se seg over skuldra, uten å være usikker på om jeg er bra nok. Fordi at det er ikke du og jeg som skal være bra nok, men det er på grunn av det Jesus gjør for oss. Ja, amen. Han gjør det for oss, og det står at han åpner en ny og en levende vei for oss, like inn i det aller helligste. Og der står det at du og jeg kan komme med frimodighet, altså med hevet hodet, og med en trygghet på at vi blir ønsket velkommen. Han åpner opp for oss, og du og jeg ønskes velkommen inn i det paradis som var tapt for oss. Han ønsker oss velkommen inn, og vi får lov å drikke av frelsens kilde ufortjent, uforskyldt, men ved Guds nåde. I åpenbaringsboka så står det i det 2. kapitlet, det 7. verset: den som har ører å høre hva ånden sier til menigheten. Og så står det: den som seirer,
Ham vil jeg gi og ete av livets tre, som midt i Guds paradis. Wow! Han inviterer oss like inn og sier at kom, sånn som du med din historie, med din bakgrunn, med din bagasje, med det du og jeg bærer med oss. Akkurat som denne røveren på korset, så sier han, du velkommen. Det fullbrakt for din del. Han har åpnet deg, og du får lov å komme inn i hans paradis og ete av livets tre. Hva skjer med våre dødelige legemer når vi et av livets tre? Wow! Jeg gleder meg. Hæ? Altså bare, det her liksom, tusener på tusener av år av menneskelig historie uten at vi fikk lov å spise av det treet der. Og så kommer vi inn i Guds paradis og bare får tak. Hatt, sant? Og så bare, wow, og så kjenner vi hva det gjør med våre kropper. Kjenner vi at, udødelighet freser gjennom kroppen, renser opp systemet vår, og bringer liv til oss. Sånn som han har lengta etter. Men ikke med vår bagasje, med alt vi bærer med oss av egoisme, av selvsentrerthet, ikke med vår egen grådighet i sentrum, ikke med vårt eget behov for å albu oss fram, men fri fra den synd som vi bar på. Så kan vi komme og så kan vi drikke av den, og så står det at våre kjortler er renset. Våre klær er hvit som snø. Ikke på grunn av oss selv, men på grunn av hva han har gjort for oss. Så han åpnet, og Hebreerbrevets forfatter skriver det veldig fint. Han skriver, da vil jeg legge mine lover i deres hjerte, og i deres sinn vil jeg skrive dem. Moses kom med lova som var i bokrulla og på steintavla. Men Gud vil gjøre noe nytt. Han sier at jeg vil legge min ånd ned i menneskene. Og ved min ånd så skal jeg skrive min lov i deres sine hjerter. Det vil si når vi tar imot det Jesus gjør for oss mennesker, så renser han oss ifra all skyld. Han tar det bort. Og mange ganger så tenker vi at skyld, ja, det er sånn som, ja, Gud har imot vår synd. Mange ganger så tenker vi at Gud, han er sur nå. Fordi at vi har syndet, og så tenker vi liksom at det at vi synder, den eneste som tar seg nær av det, er Gud. Men du vet, det er ikke sånn, vet du. Din og min synd er til skade for oss. Synd er egentlig det jeg gjør i mitt liv som skader meg selv og min neste. Det er synd. Det kan være en definisjon på synd. Og så sier Bibelen faktisk at det er ingen synd som skiller mennesket fra Gud lenger. Det er bare det at vi må ta imot Jesus Kristus, han som han utsendte. For han bar all synd. Han tok det av oss, løftet det av oss. Så nå, i dag, så er det kun det som skiller et menneske fra Gud. Det er, har du tatt imot den frelse jeg har berett for deg i Jesus Kristus? Har du tatt imot den? Ja, da kan du komme akkurat sånn som du er. Akkurat sånn som du er. Og derfor står det, på grunn av at han har gjort det, søsken, så har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen ved Jesu blod. For det står at Jesu blod er det som renser oss ifra all skyld. Det er det som løfter skammen av oss. Det som tar det bort ifra oss. Vi har en ny og en levende vei som han har innviet for oss gjennom forhenget. Gjennom det som revna, det som åpna opp. Tenk på det i Israel.
så kunne den øverste presten kunne komme inn for Gud, inn i det aller helligste, en gang i året, for å gjøre soning for seg selv og for folket. I dag så inviteres du og jeg inn til fellesskap med Gud hver eneste dag. Hver eneste dag i løpet av året, så er vi nå velkommen. Det er stor forskjell. Kun en mann, en gang i året. Nå, alle mennesker, hver dag, hver time, hvert sekund, hjertelig velkommen inn. På grunn av det Jesus gjorde for oss, så får vi ta imot det. La oss be sammen. Vi takker deg, Herre Far, for din godhet over oss mennesker. Vi takker deg for at du ønsker å ha samtaler med oss, som går på djupet av våre sine liv, som går på djupet av våre sine hjerter. Vi takker deg at du kommer og tar en prat med oss, og viser oss det vi trenger å se i din frelse, sånn at vi kan åpne våre hjerter og ta imot ifra det. Jeg ber, Herre, om at du skaper tro i oss til å kunne se det du ser, og til å kunne ta imot alt det gode du har for oss. Takk at du åpnet paradis for oss og sa velkommen inn til oss og til hver den som lengter. Og så har du sagt også at alle dem som tørster og lengter til rettferdighet vil du mette. Og jeg ber, Herre, om at du skal ta imot oss. At du bare fortsetter å kalle på oss inn til fellesskap med deg. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Hei, og takk for at du har sett på en tale fra Betel Trondheim. Nå kanskje du sitter igjen med spørsmål og et behov for å snakke med noen, da er du hjertelig velkommen til å ta kontakt med oss. Du er også hjertelig velkommen til å komme og ta del av gudstjenesten vår, eller det som skjer i ungdomsarbeidet i kirka vår. Jeg tenkte at jeg hadde lyst til å avslutte med å lyse Herrens velsignelse, så vær så god, ta imot. Herren velsigne det og bevare det. Herren la sitt ansikt lyse over det og være det nådig. Herren løfte sitt åsyn på det og gi det fred.